Nei, stopp. Jeg gjør ingenting. Hør på det her, da. Jeg skal gjøre. Er det noen av dere som har sett Toto? Nei. Hvor har du vært? Hva? Hvem mener du da? Hvis jeg skulle komme til. Det finnes mange vitenskapelige teorier om negativ energi. Tenk hvis det er noe med det kjernet, da. Det var kjørt en øks i den radioen. Jeg tror ikke dere skjønner hvor langt unna alt vi er. Jeg ser styr på hver og leve når du bare skjønner. Svar meg, din heks! Jeg vet hva du har gjort.